Hei, alle våre kommende studenter på IKT-MOOC, eller innføring i IKT, 15 studiepoeng på Høgskolen i Østfold for høsten 2019. Jeg heter Magnus Nord og er fagansvarlig for dette kurset. Mange av dere har spurt, kan vi begynne å studere lite grann i sommer? Og svaret er ja. Vi har nå 4 moduler klare for dere. Og det er forkurset, som er det dere absolutt bør begynne med, og må være oppmerksom på at selv om det heter forkurs, så finnes det også en oppgave dere skal gjøre der. Så har vi sluppet de 3 første modulene i studiet, både med pensum og oppgaver. Det vil si at for deg som er ivrig på å komme i gang, og det synes jeg kjempelurt, dere kan studere de 3 første modulene i løpet av sommeren. Men det også det som skjer fram til 1. august. Så fra 1. august utover så begynner vi å slippe stadig flere moduler av de 10 modulene som kurset består av. Og vi har et mål om at vi skal være ferdig oppdatert på alle 10 modulene før 1. september. Men det dere må være klar over, dere som tjuvstarter nå, det er at vi har dessverre ikke noe veiledning til dere før i uke 33, som liksom veiledningsteamet vårt er på plass. Og da kommer det til å være veiledning både i diskusjonsforum, Facebook, og vi kommer til å ha et sånt videomøteverktøy som dere kan spørre oss ansikt til ansikt. Denne tjenestene, de kommer ikke i gang før uke 33, fra 12. august og utover, da kommer det til å bli aktivitet her. Veldig mye er fleksibelt, men vi anbefaler å følge den studentprogresjonen som vi legger opp til på semesterplan. Vær også obs på at 15. august, da kommer jeg med en informasjonsfilm til dere. Da kommer jeg til å fortelle om hva som er aktuelt i forhold til å studere dette studiet. Og den filmen, den må du se når jeg slipper den halvveis ut i august. Så frem til vi møtes i august igjen, så gjenstår det bare for meg å si lykke til med studiene, og så ses vi igjen til høsten. Ha en riktig, riktig god sommer.